Det som valtar undantagsstøva I Føroyum og I døvenon etter folkeatkvøvena 14. september 1946. Ein teper meira luti av førinkon hever atkvøt fyrir en løysa fra Danmark. Danske forsattesråharen boar dagen etter og I danske utvarpen fra ham at han teker urslitet til ettertektar. Samstundes fjarrida borgarar I Sore som skoira folkeatkvøvena en avlokk og fyrir førjar er et målmeldeskriv til løgtingsformannen og radiovisna I Kjeppmannahavn. Anna fjarri til løgtingsformannen fra Føringafela som heiter at Tinsje fremja folkaviljan og stavna I føreska rydtje. Enda dagen, migodagen 18. september 1946, legger ein bretsker minusveipare, HMS Simpson, et bridge I havn. Dannebrog vunti opp I formastrena. Stått etter gjøver bretske konsulen I Føroyum, Harold Sleimaker, skiparnon på med stryka Dannebrog, og I stegen vinta føreska flatje opp. Bretland heier vi Heson som fyrsta fremmanda rydtje, vi kjent Førjar som sjåstøvet land. Men en av vika settene kunnskjer danska forsattesmalarøyen, at hans hateknik Christian 12. konkur hever sendt Førja løgting heim og skriver utmøybel I Førjum. Roveleitjen fullkommen. Man jo ikke fordom for det, altså. Det som hendte var jo fullkomlig og en standard. Og et brot opp alla demokratiska regler I behöver. Førjar hadde vært dangst amt siden I 1821. Først under en av veldenon og fra 1824 under grunnlovene. Og I Førjun visste Angen av Nøkron ta I 18 ved en pennastrøtje og en friar avtale I Kiel I 1814 var løstar fra Norge som der hadde hørt til siden 1244 og lagt der under Danmark. Føreskur politikker vaknar ikke fyrir enn 1906, ta et han romantiska kjolskaparrørslan klovnar, og vi få en sambands- og en kjolstyresvong og løgtinkje. Tredje vi årene var fatakslig I Førjun. Høvesvinnan la I Andaleipe, tog lantene som kjøpte fiskur Førjun var nekk vikna og I ring på fluskaparkreppene som herjeie om Atlanheim. Sluppenar som føringar hadde kjøpt ur Bretlandet fyrir I aldamåte var nu åtøyar høskante, men peningar var ikke til at endurunnsja flåtan. Føringar måtte røyna av fjarleion, tog nøymåtans brestjer trollarar, fiskav og I kletten. Fiskeskaperen under Grønlandet vi vanalien sluppon heia eisne staurar menneskjansligar avleggingar. Tror jeg at jeg er en armåstøy. Det gikk som jo tvær slupper borter I sen, altså 45 menn, og I aller beste åren kvarva ur samfunnet, og vi var bare helten av sånne folk som vi I det. Så man kan umynda seg gosse tingjante tredvinni hava væri. Ongar inntøker, en show med over sluppfiske med over at helt sommar kjente I 31 500 kroner og I mial. Og en døgnu sikkert kostar 100 kroner, sier Tøymalønne for kvinner som stod ved reiven I Haksnær sagt av fiskastitjen og bøtten I hinki og kjørst og falten av dem var 33 øyrer. En maver kjente 30 øyrer. Og I havn var kanskje annar hver maver til arbeids og I sen. Altså, neien var så stor at man kan bare ikke umynda seg det I det. Kjolskaperlig og rempingarna som byrstest av Ålasøk I 1930 flaggsporningen kallnav og brott. Og av hesten 1930 kom danske forsattesvaren Torvald Stavning til Førjar og han Stottavidjan. Han var med over som hei finnes I øye I føringar, ta gjerne ståren hadierhalti I Osland I dette samme sommer I Kraute, føreska flagge som vattrei og tingvøtlån var tidsi nyer. Ørendi hansare I Førjon tøktes vera kyrra kjolstyresvånsjen. Ærede tilhører,
Og i bløvenon, bæg danskon og føreskon, harma i stavning om flaggtilboren av Olasøkheim, og avværa i føringar om affære under det, som han skurte nasjonale eventyr. Han malte til folkeatgå og græslige førjon om løyseng, men i løgtingsnon var ikke noe stor undertøkka fyrir tøy. Men enda malet vi vidjanene var her strotjen. Danska forsattesvaranon hei etnast, køva i næsta som var ferdig med glua. Og løgtingsvelgen i 1932 måtte stafesta at mistreste valda i mittelføringar. Og i 30 var politikeren eisne, ja, han var bara färn och i svart. Alltså här hände ju inte. Sambandet för Reinan Meierlota halt ju 32 och det som alltid ta i fettlig ta blivit rauner och fightas där. Ja? Alltså hvis inte vån var så fick sambandet gott väl. Føringar i døperhova om framtøyarbanenar fyrst og i 30 år arenon, korstene nekrer som fuser av genga nutjarleier. Og i 1932 var Sjånabanken stånaver. Fremst hos tidtakarar var sakføraren Torstein Pedersen og vinnerlusmauren Christian Holm Jakobsen. Tar var ånøkter vi så nevnta finansplanen som danska rujestjøtnen fikk lagt inn til samtidig i 1934. Og i hesar i Atlan var mye etter å bytja skånarster og andre fiskefør til safiska veie ved snør i etla løyne. Sjån og bankamennene hilda at alleikande tørver var av nutjon trålaron til feskfiska veie. Og i 1934 fikk føringar fyrsta nutøymans trålaran i flotta. Hetta var Skalaberg, som tvær av fremste vinnerløsmannen i landet og kjenko saman om, Christian Holm Jakobsen i Havn, og Ekman Fredrik Kjølpro i Klaksvik. Vi har ingen banker i virkeligheten til å drive noe annet enn smått, for bankene er for små. Og så er det jo blevet en statsdrift, kan man si, både i Norge og Island og England og Tyskland og skipsfarten, jeg mener, det er til dels statsfinansieret med subsidier og alt hva det skal til, og det har vi ikke på Færøerne, for vi har jo ingen stat sådan sett. Og i 1936 kom neste nutøymannstrålaren i flottan, Leivor Øssersson. Firetøkan AT atførare hei kjøpt. Store virkesover var atførare. Vinnerløs firetøker og verskamannafele, Kjenko i 1928 saman om Uisvirkje og seiten i AT, arbeidernes trålerdrift. Og av politiska leikvøtlen var eisene ferja brakta. Jaunaflokkeren var kommet som en sosialer opprøster i 28, vinnerflokkeren ta sama, vinnerflokkeren under Rakstra-råpen, ta nyttar ikke at jaune ut, for en onker hever skapt virer til a jaune ut. Og samstundes hendte det i gamla kjølstøren. Johannes bønte, gammal og graver, han var kroster ut av de nudje brassene, læraratypen, nesten her kulturradikale, hvis du skal sammeda det vi i Danmark. Det var jo Klaunuke kommet i Kjøstorslottet i 18. i 36, og Johan stedla jo på egen lista. Han var avnøgter vi gjerralåner som gav åknanleisen bedre mulighet til å få lagt inn træer av hei. Han var jo 4 så store bruken som gjør det for å få noe som er vinnelig grunntallet under festehjørende fergene. Og det er helt annet nå skal jeg gjøre det skjerte. Så han stiller opp selv på egen lista, men som er en kjøstørsliste. Og han stendte så utan flokka enn at høy og arbeid så sammen vi tøy nødja vinnerflokken som er kommet inn i 1936 ved 2 måneder. Og Øren Walter Wavun som var sammen med Ellefsen, og henne Walter her Solstrøm og det er så Christian Holm Jakobsen. Trålare fiskeskaperen var et tøyante samfellagslitt framsteg og veite føringen nødja vån. Og tja fiskjomånen var omstøvnar ombord nek betre enn å sloppe noen. Det var 8 trålare før Jon Tøen, og de som slopp vi trålare, de var for det første kjente der nek mer, og de var nek liveligere ombord i en trålare enn ombord i en slopp. Og i det her man kallar det for vi oliveligt ombord i en trålare. De tar alltid vater av det galt, men de er damptrålare, og de er hita i lugaren og de kunne torska klæene inn i tanktoppen. Mennene som i 1932 vi hadde stående Sjånabanken og i 1935 ved Vinnoflokken brinja oss nå til nytt politisk frambrott av velen i 1940. Og i 1939 verer Folkeflokkeren stående og løser av Vinnoflokken som fer i søvna.
Skallsøvan Laikon Fævurst, som Heien Bro skriva igjen, likla skallsøvan og løser vel gongtena i Førjon og i 30 åren. Bakke hennes i Laikon Fævurst, tidligst vera Christian Holm Jakobsen og Bjarne Berg helst Torstein Petersen. Einastan i bøkene områder nasta leikjen og i politiska talvenon. Då det Bjarne Berg sier at det må kunne være nasjonaler. Og det var ikke rein. Der fikk jeg Johan Spønde som parst, som var ikonen av Kjønskaberrøsten i Førjen, av tog radikala kjønstersvansjen og i hans gamla flotj. Der fikk jeg visser, og der fikk jeg rimmar vel. Janavarflokkeren som kom av ting under 1928 fikk under 1936 han formannen som i nærum heiland mansalter kom av mynta føreskan arbeiderpolitikk. Vi lever som brødre sammen, med samme rettighet til skole, samme rettighet i sosiale forhold, samme rettighet ut og inn. Døren i åpne grensene er fallet. Vi lever som frie mennesker. Peter Mordam visste nästan lika väl som Torstein att det skulle negve pengar till att litta einar pura nyeslittnar och utbyggtar förjar upp ur tog nästan myöld som vid våre och eller oj ta ett rättvin i ända. Lavtgående tyske bombemaskiner var i de tidige timer i tætte formationer ind over det neutrale Danmark. Stått etter løgtingsvelgen i 1904, brøytast 4-3-ene for politisk arbeid og at den vanlige løyve grunnleggende. 9. april frattest at tysk herlig hadde hersett Danmark. Folkeflokkeren kravte at løgtinget tok alt reie i Førjon, men meire lotten i tinsjonen, sambandsflokkeren, Janavarflokkeren og Kjøsteresflokkeren, gjør då i stedet nedsendje ved amtmannen om en brafangeskipan for Førjar, bestemmelser og midlertidig styrelsesform. Dette var byrjanen til spent og vidskiften i ødkruksårene, mellom folkeflokken Øremeien og hinarflokkene Hineveien. Og til ikke iveradilja at Oddamauer folkeflokksens Torstein Petersen og Hilberst amtmauer så du ikke vel omsatt. Som skilst var amtmauren løyd i avhilten mellom folk. Han var så støyver. Hei, en sånn som fyrer som val ved amtmauer. Han som tjekk halsa til kvarja søye og snakka i ødt folk og dansa i føreskan dans og ikke såret kom fra Taimon. Og han var en vanlig dansker embedsmauer. 12. april hersetta bretar førjar. Løgten kjem åtmalte og lyste førjar utanvelteier. Bretar skjøtte at her atlau ikkje letja seg opp i innanlandsvierskiften, men for å leta Danmark økjanar atter, ta krutje være av. Korsten kjent og bretar sin nøttar er løysa knuten om flatjen som føringar og dener hadde toast om i flere år. Fredrik Mason, som bretar hadde sett som konsul i Førjon, var han som kunne i danska amtmannen om at bretska hersettingar valde hei tidja avgjør om at flagga skulle vi merskjenon av Kjekvi og Lante med en krutje leika Johan. The governor, Hilbert, said, I will only accept the Dannebrog, and he knew that he had to say this, of course, it was part of his remit. So eventually, one day I said to him, well, I'm very sorry, but the Navy cannot accept this situation any longer. It was several days had gone past, and we were in danger. And so I said, I must instruct you to instruct everybody to use the Faroese flag. And he issued a bekendtgørelse that same day, and he didn't mention at all in that announcement that he had been forced to do this. Flagge var vi og kjent fikk navn oss flest atterføringar om. Tei og yngst og større kjoldreie vunn og eisen i ærasikrar under brafange større skipanene. Løgtinge fikk lov og valgt, ei føres tryggingarsamband var stånan, føres kjer pengaselar på nytter, og førest hei vunn og støv og jampjove stånskon som rattar og lovar mal og kyrkjo og skolamal. Breska hersetingen varskekva i brøytingartøyer i Førjon. Nek arbeid der, seljan her an leien i havnena. Andesmennene bygde baretter, og tar bygde skansar, og tar marsjera i jøgn gøtenar, og konefolkene får jo røyja, gruvelig å få konefolk røkt ut, og ikke til å drekka.
Det gjør det nästan, man var västlig och så. Och jag huxar om och skanska kvarna för. Det här kommer ju för en länk siden. Men röjtja får den också kört. Och så att dansa vi inte som. Kruksarene var oppgångetøyer i Førjon. Føringar finko a kalla enkarrat a selja fisk av breska marknaden, tog hempravust a sikla vi fiskeskipun og i hesson vanta tøyon. Tar færa til Íslands a kjeipa fisk til så Íslandingar tordi ikkje a sigla sjálfur. Tar finko ikkje verje fra bretske marinne. Føringar heldur ikkje, men vi tordu a sigla. Det var bara marked, akkurat som det som det är nu i holdt vi. Marked i Ånglandet, här är pengarna i hånderna, så jag per kit eller per kassa. Det var kit i Grimsby, och eisen här Fleetwood och kassa i Aberdeen. Føringar silt og reglulega til Bretlands öll kruksarene, og skipa av opp meire enn en 15 av öllantøy fiske som kom av breska marknaden under krøynon. Føreske skipene finko gåan prøys fyrir fisken, og utflottningsviret til Førjon flerfaldagis til sigarene. Men vinningeren var dorskjepter. 39 føres skip var og annakvar søkt etla minus brongt, og utover 200 føresker fiskemenn sjålautust under krøynon. Nu bandene til Danmarkar kvett, og peninger fleimer inn i landet som omkant i fyrr, suttjast nudj rak og i føreskom politikk. Den nudje folkeflokkeren, som hever radikalt sjålstyr i usen og kjaldramerskje, verur største flokker i 1934. Og av folketingsvelen røpt krossmessevelde verur Torstein Petersen fyrstvalder. Og av løktensvelen stått etter, gjer flokkeren eit veldetal. Og i 34 parstadsmessevelen fer han upp fra 6 tingmann upp i 12. Han tvåfalda tingmann talt. Og det skulle vanta løyt jo at han ikke vil regna mer låta. Ein mann at ræd, så det flertal. Og Amtman var øyeliga bensjen for at det får hende at folkeflokkeren fikk flertal i tingen. Og det betrakta han som en ålok. Hovas folkeflokkeren hei et rymmar vel under 1934, hadde sambandsflokkeren og januarflokkeren framvies meir lutan av tinge. Bra fanns større skipanen stod tog vi. Men kvui Jack folkeflokkeren sånnek fram at han måtte finne meira lutan ensamatler. Paul Petersen, som var tinkmavers av folkeflokkenen fra 1904 til 1904, sværa i såleis og 1946. Jeg halte det jeg skal si om møgnen. Vi hadde tvær så avfører åtta menn. Jans Petersson, som hei så sagt hugsjavnene, som friska som flyga 1906, og Torstein Petersen som den fødte realpolitikeren. Og så hadde der stora personleikar og atinje folkeflokkeren. Johannes Bøndi, han gav jo en veldig aura utan seg, og versjonen i Johannes Bøndi, Paule Dahl, vår herre ute i hospitalen, og domar i middelen Louis og deg, øyeligen status i folkene. Han var vi, og så hei du en mann som Kjølbro, gamla Kjølbro, som ikke hei særlig gåa fætan av politikk. Anker sier han sagt, det er ikke tega løsning, de bare snakker om henne. Hvis de tega henne, så skal jeg betale det som hun kostar, godset det første året. Og han så komplekser. Her jo bønder, her vindlusmenn, her reiarar, her kjøskaparmenn, og alt som kanskje ikke har minnet tøytning til eisene atronaver. Så nekker at han store vindlusmenn som var over til han, her var framalige til oss innanfor brørasamkomna, Kjølbro og Kristian Holm Jakobsen nere i havnen. Alt hese tingen gjør til at flokkeren halvar ekvøver ur nekken imenskun avbelg, nekken imenskun lion i samfunnet. Og i 1945 var endelig frier atter i heimenon etter et lemjante 6 åra drutt heimskrutsk. Ensko hermenner som hadde vært i Førjon for å heimater. Føringar 8 i 1945 gåvar 50 millioner kroner til gåvar og i sterlingpunton. Til sammettingar kan nevnast at løgtingsfortjarloven for 1945 var ikke meire enn 3,6 millioner kroner. Førja var jo hårrykar 18 krutje. Vi åtte til så sværa til ta 2 utflottningsvirer. Altså i det er 12 milliarder til gåva og i reservon. Og absolutt ånga skuld. Vi hadde jo vært leisa Danmark i
några år, och vi hade klarat oss, så vi pengar flömt in i landet. Alltså, det som sölte vi skipen nere av Breska marsnaden, vi färskfiske ta, lusfiske ta, det här blir rutcher. Det var en känsla av att vi klarar oss. Nu krutje var av måloppspårningeren hva slag av større skipan førjar skulle du hava, eller løse av brafanje skipanna som hei vært gjeldig under krøynon. Lukt var ikke til at færas kom til atter i amstøvene, men hva skulle komme i stegen visste ønsken. Føringar var sjálfur rukandi åsamter i spårningen om en framtøya skipan. Som en av fyreboan hør og arrostenare nu var i ombøna, brast en bomba under Løktens husenon stått etter midnatt 18. september 1945. Til alla lukka var ikke folk i tinghusenon, men begge Løktens hus og andre grannehus fikk å skia. Det er bedre bra å være lagnarnar speise med at gipsmynter av ötlund danmarskar konkon som Løkten i standandi av loftenon for å atlare sår og den ein, Bæra Kristian Tøtjente stod heiler etter. Tilboreren mynte om en ivergangsatsøgn, men bombomæveren var omkant i funnen, hovast løkreklan lova i heilar 5.000 kroner og i finningarløn til tann, som kunne avtuka herverksmannen. Ta man leser bløyene under krøyene, det var et øyelig kvast åraskift, og til at partene stod så lengt fra hver en øron, til hei sin prøys, ta vi førja støva og i røyken et låtan, for røyken skulle avgreiast, skulle avklarast, at han var krøyk. Løktingsveldet i november 1945 brøtte ikke floksbøyt i Atinche. Sambandsflokkeren og januarflokkeren var veit og tepra meirelotan. Og i januar 1946 får en løktingsnevnt vi ombåven ur ötlund flokkon til Danmarskar at tinkast vi rujestjøtnena og menna nødjan store skipan fyrirførjar. Føringar tala jo ikkje vi einare rødt som uslendingar, ta et her samråtust vi dænere 1918 om treidenar fyrir fullvelti og i einare personalunion. Føringar tjenko i flere bølkon og hadde ikke felags tilmelde. Søvefrøyngren Hans Jakob Depes har sagt at folkeflokkeren var best fire reikaver av føresko flokkenen og i samrøyngnen og Kjøpmannhavn. Det er et størst og opprydde framløv og egentlig høven stier, både juridisk og filosofisk og søvlige. Vi hadde Paul Petersen i skrivet at dette kunne være han et styrlende døm, at det er et imponerende verk som ble lagt fram her. Iner hadde så det sånt. Man ser at Peter Dam, han er mer opptidsen av symbolen, altså, av retten til dårmalen og flatsjen. Men sambandslokkeren ikke møtte vi noe som helst konkret. Det er jo ikke rett helt, som man kjakker sier, det er bare folkeflokkeren som kommer gjennom greien oppskåte. I andre flokken heter eisene, så kallet jeg frelsesbrevet. Det som skiller partene til at hvert sambandsflokkeren, det er særlig sambandsflokkeren, vil de ur amstøvende, og i andre flokkeren vil de ha en energipan innanfor karmanar av grunnlovene. I andre flokkeren vil de først og fremst få våpnakvult i føringen som man kunne arbeide i øremalen. Folkeflokkeren vil de ha en skipan utanfor grunnlovene. Men det var avsamt rom etter her, men Mariloten av Taimon Samrengamann som var nere, der var det 4 en framhaltande rutsflaskapet, og folkeflokkeren tog seg heldig som løsning ta. Formøver i føreskosentenevntene var Torstein Pedersen og folkeflokkenen. Lukter til at han og Paul Petersen, som eisne var løkkfrøyngar, åtte broverparsten i opprytenen som folkeflokkeren hei visser til samrøyngarna. Hilde være reisende at arbeider var det best skikka i føreskosentenevntene at gjeva dansko embeddesmannen være litt motspill. Paul Petersen var eisne løkkfrøyngar. Han var sterskare i folkaratten påstod han alltid, medan Torstein var meira i statsratten. Tingingarna i Kjøpmannhavn i 1946 var tverligar. Føringar dro ikke en av løyne, og dæner var beinherrer samrøyngarmenn. En av tøymon som var vidt til samrøyngarna, det var Øregård. Tenk meg ikke jaunaflosjen i Estrøyd. Han fortalte til at det var de opplujaste menn han nekran til å være sammen vi. Sier til at da kom til fundenar, og tar fundaist, og av båren stod en vattkaraffel,
og kunde få seg några vatten att dricka, men inte så mycket som en kopp av kaffefingtor. Nu hade du så koleriska statsminister som Knut Kristensen. Han var sitter här. Torsten var form av förnämnden så för nio. Och det var inte så lätt. Jeg minns da, jeg pleide å prate ved Paul Petersen. Det enda i alt vi ta føri om man av Krogs fiskerestaurant av famer og en skruppo. Til det var vanlig jøkne sikt i føre skruppa til vi var lest veri en god restbrøka etter her nere i Krogs. Men han var sannførder om at denne veri ikke ville nega ta, og vana bare at kunne varvaita de politiske støvene årsaka av okkara osemje. Hvor flokker er sutt oppskott, og datskarne visste jo hva skjutudinn hva det skulle gjøre vi disse flokkene. Og i stedet for bare å si at det er all right, så leder vi at skipene bare fortsetter som vi vil, så det å komme vi just ned neier etjen av en stjøtneroppskott. Det som danska stjøtene mye i møte var at få et oppskott i jøknen som Janaflokkeren og Sambandsflokkeren kunne ta rundt vi. Da hadde en tepra marlåta i løgtingsjonen, og det var noe tema for etter. Så Folkeflokkeren var kortere sin drød av Suyspår, men så att man rent i ösnen få akkurat jøkne som Folkeflokkeren ville, men det var øyla litt. Det var innenfor danske grunnlovene, og det var ikke lov av alt løgtingsjø. Så det var ikke nekk. Og Janaflokkeren var heldig ikke lov for et oppskottet i sammenhengene var litt nær. Men det var bare så at danske støtten til først meldte bare ut, så hette det som til FOA, og det til. Sambandsflokkeren og Janovarflokkeren slækav og gåttåko ved Rinkon Tannabite, danska stjøtnaroppskottet, eisene nevnt tilbøye. Her hadde mer lutana tinsje, og vant av tog at jeg får være samtykt til løgtingsjonen. Men da i løgtingsnevnten kom atter til førjer, var det 4 tredjener for semje om stjøtnaroppskottet grunnleggjande brøyter. Jakob og Jakobstoven tenk med å kjøre Janovarflokkenen, søtte at etkova 4 stjøtnaroppskottene. I løgtingsjonen var det neiet at det var 12 etkvøver for å få nekka samtykt. Janaflokkeren og Sambandsflokkeren hadde 12 etkvøver. Men hvis det ikke finner jakstoman vi, så var det jo ikke 12. Så var det bare 11. Og det vil si at de kunne ikke få stjøtnaroppskottet samtykt til løgtingen, utan at jakstoman kom vi. Enden var at løgtingen felte stjøtnaroppskottet. Nu var greit at folkeatkova skulle være om røysesrattar støv i førja og i danska røysene. Det andre løt og dent og at føringar skulle sjølver tekka sti til denne folkeatkova. Og det var nemlig en det som Knut Kristensen fortsetter av herren sier. Vi legger ikke et oppskått fram om man er folkeatkova. Hevast han var med over som kom i oppskåtten av fyrsten tog jeg ned i tinsingen 46. Men vi ser det ikke fram. Tikk må gjøre det selv. Folkeatkova var nå avsett å fære fram 14. september. Men hva skulle føringar i veruleikene tekka støve til? Folkeflokkeren leier fram 3 oppskott som alt var felt, men 4 oppskottet luktes tog og i settene var samtikt. Folkeflokkeren malte til at veljaren skulle hava 4 velmøvelikar. 1 narri amstøvenen, 2 stjøtnar oppskottet, 3 vifentar i en stjøtnaroppskottet og 4 løysing. Men Daner og Sambandsflokkeren vil du heller hava et velumiddel alt eller ikke. Anten stjøtnaroppskottet som var tableita som Janaflokkeren eisen var kjensjen vi til, tror det var kommet fra danske stjøtni og Brunalia, som har lagt seg middelen sambandet og Janaflokkeren. Etla hit, nemlig fullvelde, suverenitet, løysing. Oppskottet så var samtidigt. Det var samtidigt av de flokkene som ikke vilja ha løysing. Altså det er Janaflokkeren og Sambandsflokkeren som hadde mørlet til tingsjonen, som avgjørte hvordan man skulle spyrja veljeren. Og da ble så spurningen bæra taget ont vid stjøtnaroppskotten, eller taget ont vid løysing. Og så skulle man sette kross for andre oppskotten og ikke annet. Det var ikke annet mulig. Hvis det var marlåte for stjøtnaroppskotten,
så hade vi frasagt att allan samlägga som tjau. Vi hade varit totalt nybunden. Vi hade haft allt fyrsyningar med alla danskon. Vi hade haft ett angstlag av den allmänna stånden. Det var ganska, vi nej det slapp jag runt provinsflagg och på kustskaftet du nekna hava. Så som jag läser det där. Folk var i iva støve folkefloksens. Han var i måtestjøtnar oppskott men var han jo løysingarflokker. Johannes Pettersson tala i greit fyrir løysing, Sama gjørte han tvær politiske flokker som i mai 1946 hei stående fela og nevntes føringafela, og som måtte være byrjanen til det, og i 2 år siden gjørtes til tjova til slotjen. Men kvært malte folkeflokkeren velger noen til. Torstein hei rønt at finne kloter ui folkeatkvøvene, til han rattest, som alle hinne vant av å eisene, for å hente at sambandsvelgjerne for å ha meirelot av folkeatkvøvene. Tog det Torstein sier, tid som kvarske vilja løysing, edla stjøtnaroppskått i altså, til så la samband noe nærmast, skriver bare nei og atkvøveseilen. Hvis vi noe negv som gjør det, så må stjøtnen, danska stjøtnen, vira til avskående, og så få av denne mittelløsjen. Torna Pedersen hei langt en grein i dagbladen i julemannen i 46 om hva kunne for å hente. Og her sier han at det 30-40% for løsing, meirlote, men bare kanskje en 30% av 40% av velge. Så vet jeg hva det henter, sier han. Det som henter er at ting ikke blir oppløst. Og det var akkurat det som hendte. Tog kundemann, som har årene sagt, var det det som han, som man sier, silt i måter. Ein særstakker høyrer valgte jo i viken om 4 folkeatkvøvene. Ungdomar i føringafela var ekvelja virkner. Tar gav vi ut smarrite vid Terra 8 og baklinjen følger vi greinan om hvordan følger skulle skipas som fralstrykje. Høvesmauren i føringafela var soner Johannes Benta, Erlander Pattersson. Man har jo forsøkt å gjøre ferien til en integrerende del av Danmark. Men dette det samme som at løse, eller forsøge at løse cirklens kvadratur. Man vil aldrig komme til nogen løsning. Tværstimod, man vil udsette sig for nye overraskelser i form av forfatningsstridigheder, stridigheder om fiskerigrænsen, nye Klaksvik-affærer osv. Ein av nottena malav og unglingar i føringafela og løysing vid Stauren Stavon og ein klett ute av Golanen. Og vi gjør det tog for i eia at de soringar kom til havnar, til Olasøken, så skulle det sudje til, der sildi ofte, for det var sjåvarfattet så at de kastet inn mot Arjaland noen, at de kom så tatt fram vid Arjaland noen inn, og så skulle alle soringar som stod på smyrle, sudje heter jeg merskjøtt her for å bo i. Og det steg til for støtten. Ungerlimer i føringafela fer av oss kring landet at akkitera. Ein var hennes vi hovedalsa. Folk var og iverhøver blod og tog vel i måte dem. Kjølstam er vel mottøkne ut om bygdene, alltid. Jeg sier ikke akkurat ut av de politiske bløvene var kanskje ikke så vel mottøkne som ut av bygdene. Her var det kanskje syndemører for løs. Nyvarende. Velgerafontener og ponter folkeatkvøvene var begge underhaltande og råkaliger. Sjånagarhuset var fullsett, ta i allmänner velfonter var i havn. Der så de opp i scenene, alle kandidatene, og så sverre jeg med publikum satt nere i gulven, tatt sammen, og så sverre jeg tatt til. Det var helt paradoxalt og stuttelig. Det var alltid fullsett sjånagarhus. Negv stod fram vid veggen, og ånder stod for endan, og jeg halte forresten til å minnes, ikke stidsretående nå, halte i nesten sjånagarhuset. Men godt det så det kjekt jeg for meg, det var helt av ordentligt folkefornøyelse til. Høgne Mår var fasterfuser av velfontonen under 1946. Han minnes at folk var allgårst, begge avhøyrarar og politikarar. Og sommer stod seg bedre enn ærer og i åraleitje. Torstein stod seg og luksalig av vel, alltid. Og han sverre gode ofte om tidløsene. Det passar ikke,
Så det måtte han gärna säga. Da hinner så att han brukte alltid det passar inte. Så kommer det över 14. september. Han var en kjøttsamme god der, jeg minns han så tydelig. Det var en gjørder avgång der, og sølsen Atlanteien. Men han lakkar jo noktene ble, og vi kom så i avfall, men etter sonderen, at det var ikke nu, da var han hakka over at. Og jeg halte at tar utvarpa i urslydet i omkring lengabilj. Så var folk sett oppe rett ut av natten og lortet. Ta i vel urslitet kom, var det ødel affæren. Stjøtnar oppskottet fikk 5.495 etkvøver, etla 24,2% av etkvøvene. Løysingen fikk 5.630, etla 48,6% av etkvøvene. Det var 441 nei-selar, etla blenkjerselar, til 4,1% av etkvøvene. 36,4% av veljarna hadde vært av veldem. At ein teper meira loti av føringon hei etkvøt fyrir løysing fra Danmark, måtte komme ekvelig dott vi til Atlantaimon, og i takt og sannførd at føringar får å velja danska stjøtnaroppskottet. Tja Øron gjørdest 14. september ein heilt særstakker daver. Man kan lesa Pediake Sigvarsen om ta nottena, ta i føringar hadde valgt kjølstyr. Ta settet der flagg opp av brunne vid Jegv, og drangene stod og flaggvakt. Alla nottena visa flaggstänkena så det var tikna nyer, ja? Ja, jeg alltid at han har menn. Tar han valgt over fuser, tar det ved næga. Det må jeg si, det var jo hun her. Jeg vant deg kanskje bare for å være smort. Nei. Det var altså bare stortlet å komme ut. Så jeg vet som det var tar frysene og som jeg måtte, det vet ikke. Men det var nek folk. Altså, det kjæres mye på. Eneste ferieføringer spurter om det ville ha kjøster i et lytje. Og urslitet, det var pura grøtt. Det var en marlote, og man ikke var så stor, og det var ikke malje å gjøre. Det var en marlote. Og at bortsett forklarer til vi at vellote kan være så lytel. Og alt er ikke lytel. Det skjer jo 30% av vellote, og det er 46, det var en stor vellote. Og hvordan jeg sa til hjemme, jeg har gått, man ikke råkner ut hjemme, sitte hjemme. Det er det som aktivt, som er velen som telger. Og det er en bortforklaring av en urslite som makthaverne ikke yngst. Vel urslite eldte til kjoldrannsjakan og sambandsvansjonen. Brafange sett i amtmøveren Vagn Hansen kastet i sambandslåsjen og 4 at han er i undermett kjølstyrresrørslene. Mång undravust av flokkane som hadde meirelotan hadde finnst alla i 1000 etkøver farri av folkeetkøvene enn av løkningsvelen stått framanantan. Og i sommon bygton var alt vivent. Og folkeetkøven, ta vistas til at stjøtnaroppskottet fer øyelig få av jaunavar og sambandsstemmen i Lorvik, men Folkaflokkeren som agerer for løysing fikk en undertøk for løysing som var nekst større enn det som Folkaflokkeren finnes. Så at Lorvik fra 1945, jeg vet som sier en bygd en så liten sambandsmøyrlota, ble i 1946 til Folkatkvøvene og en løysing av bygd. Og i fargen var nå i spenning til boja etter en fraboan ur Danmark. 15. september sier danske fortsattesåheren Knut Kristensen og i samrøve ved danske utvarpet at han tok urslitet til ettertekter og nå måtte skylden være Førja og Danmarskar i midtlen. Når der er flertal for løsrivelse, så må vi skilles ad. Det har vi lovet færinger, og vi kan ikke omfortolke eller undlade at tage hensyn til en afstemning, hvis den ikke passer os. Vi har ingen glæde af færinger, hvis de ikke vil være sammen med os, og vi må respektere flertallet for løsrivelse. Der må nu komme til forhandling om, hvordan en adskillelse skal foregå, den måske i fordragelighed. Svarte Knut, som han er, hesten ikke vil jeg dasslagte, døkkarte Knut Kristensen, som var statsminister i Danmark. Han sier, ja, men jeg har sagt allmänt
at folkeatkvåan verer bindande? Det er en et folkeatkvåan. Samstundet som statsministeren Danmark sier til at folkeatkvåan betyr jo til at forrige skulle løse, og nå skulle vi for å finne det av, og så vidt ordnet vi i skiften akkurat middelen. Hentet til at en av råherren og i danske støtten får ut i fjellmilene og sier til at folkeatkvåan kunne ikke brukes noe som helst. Hetta var frutjamalraren som var Torkel Kristensen. Akkurat kom inn av ting i 45, og hei ikke negra særlig politiska rønter, og hei ikke negra, han var økonomer, han ikke kunne lage lagfrøyer og negra sånt. Han kommer ut, og gonger direkte mot det tog som statsministeren sier. Statsministeren som var særlig ivemøver, som kunne komme fra hvis han ikke makker rett. Forskningsrøren i Danmark som var Knut Kristensen, han meldte seg sjukan, og han har sagt at han meldte seg diplomatisk sjukan, og han som heter Torkel Kristensen var så virkende forskningsrør. Og han har uttalt seg sin øvelse i samband med folkekvann, og har ikke vært så grøyer som Knut Kristensen er verja. Så det er vel ikke han som kommer til å ta nærmere til en avgjørende som vi tikkner i døden 18. Månadagen 16. september verer et kvassåra motmelde fjarrita til løgtingsformannen Ursore. Og i skrivet fra borgaren heiane verer stegelig heit av løgtingsje av vidgjera til van lukkelige støve som uikommen av avbyrdarleison politiskon hasardspelde som tidsi verer til. Tingmennene Christian Djurus og Peter Mordam har sendt fjarrita. Christian Djurus sysselmauer, han er embedsmauer. Han dansker embedsmauer, han er underordna for statsministeren. Han får møte tog som statsministeren sier, og fylgjer Torkel Kristensen, og skriver et møtmelde i møte folkeatkvål. Hette her mytiska fjarride som kommer ur sjore til havnar, løyse tiker, åker bliva hangande, ja? Edla henta søvan til fjarride som skulle komme ur Kjeppmannahavn fra den løysegamonnen som kom i heim av bjarga landen. Og fjarret i Kjeppan han ljóa i såleis. Halte fast løysingina, vid koma heim vid drottningene, ja. Altså vid skipene tja DFDS. 16. september, fjarrit av å tar 11 anstøveliminer av løgtingsje, danska forsattes og herranon, såljåvante skriv. Efter uppfordring fra færiske borgere av alle samfunnsklasser og som representanter for dem, der har stemt for samhørighet, uttrykker vi vår lojalitet overfor Danmark og vårt ønske om fortsatt samhørighet. I betraktning av at kun en tredjedel av velgerne har stemt for løsrivelse, kan vi ikke anerkende avstemningen som bindende for de øvrige 2/3 av velgerne og medførende opphevelse av riksfellesskapet. Dagen etter fjarritar amtmøveren Vagn Hansen til forsattesmalerraie i Kjeppmannahavn. Et hvert forsøg på en krænkelse af den gældende styreform vil naturligvis møde modstand fra den danske administration på Færøerne. Skulle eventuelle ulovligheder ikke kunne forhindres, håber jeg, at regeringen i så fald vil sende inspektionsskib. Og 18. september 1946 var løgtinget sett. Formøveren Torstein Pedersen kunnkjørte at førja folk og folkeatkvøvene har givet tingene til kjenne at alt landareie for førjon i førjon og at løgtingsens skilta tog at utinna folksens vilja. Da det så Andreas Samuelsen, sambandsplassen, som legger oppskott fram at disse årene tja Torstein Pedersen, som han har sagt av tingsens rørpatle 18. september, at tinget skal atkvøve de årene. Og det var så gjørst, og alle folkeavlagsmennene og Jakob Jakstov atkvøve 4 oppskottene, og men sambandslokkeren og Janaflokkeren ikke atkvøve. Og her vi så årene tja løgtingsformannen bliven av løgtingssamtikt. 20. september verur kvassåra motmeldeskriv fra anstøv og tingmannen lete førja løgtingsje. Og i skrivenon verur med landa sagt. Vi gjerra vart vi, at vi i navnet demokratisens vi ødlun og okkara til handa stendur vilja berjast mot de einon og kvørjon og
eller bara ber merke av ein statskuppe. Og skulle ta etnast ein tepron meire luda av tinge vi einans ein lutlun minne luda av falskjennom at han fyrir seg bra fanges a gjerra et tøylukt kvett, vil jeg vedlegge ut i herasta bardia for jeg fylkja falskje til attra seta demokratiskt styre her av landet. Tar 11 tinkmennene grunta sitt motmelde av tvinnanda spurningar. Og i fyrsta leie halda der at folkeatkvøvan var einans veleiante. Og i ørenleien at urslitet av etkvøvene gav kvargrunn av oppskottspunktene simplan etla kvalifisera en meirelota som tidsi veri til. Oppi og i Heson hanker eisne tretan om hvordan nejselar og blenkare etkvøver skulle tolkast. Politikarar som sjálfur hadde malt til en folkeatkvøve om rujtsrattarstøve for ja, for å nu å spyrja ja, hva gilde folkeatkvøven i verleikanon heie, var hun bindande eller bare veleiande. Det pura grøtt av öllum sjølum som til og allar blæskriving og endurgivne røvum at anken evaist ui at urslidet skulle være bindant. Nu kallar man en folkeatkvøve et referendum og man blir nevna tvei slø i politologien, et fakultativt, altså urslidet bindande og et konsultativt urslidet bare veleiant. Hur man detta skulle vara bindande? Alltså jag hade ingen evaist det skulle vara bindande. Och twist stendur nämligen inte det stod inte om hur det står till dömes, hur det står väl lutar kan skulle vara. Danske professoren Alf Ross, som var tøyande rådgjøver av danske støttene og i heimastyresmalen, let i oktober 1946 fra seg småprent vi heitenon Færøerne. Han nemmer eisne vid spurningen om gilde og i folkeatkvøvene. Så ser det ut at man sier, så sier han bare til at ta i politiske vindelagen avgjør at det har en folkeatkvøve, så ligger det ute i at man eisne respekterer turslidet som man. Det er ikke mening i at det har en folkeatkvøve. Hvis man at han sier, ja, men dette var bare en velegende folkeatkvøve, så vi tømmer ikke det er lett ektere. Og han løgtingsfondet 23. september 1946 det skjeit Meireloten, Folkeflokkeren og Jakob Jakobstove, oppe velja nevnt at arbeida vujare vi enn skipan, som firebils for å teka vi stjøtnarvaldenon. Og i nevntena kom Torstein Petersen, Rikard Long og Jakob Jakobstove. Anstoveleierne, Andra Samuelsen og Peter Mordam, motmalte stegelige, og skurd opp heta sti, grovt forbråtelse. Samme dagen gjør det januarflokkeren av at ekskludera Jakob Jakobstove og Kairan urflokkenen. Han helt fram som utanflokkamever. Dagen etter, 24. september, var anlitt lagt fram ved oppskottet til brafanges stjøtnarregler for det forrige. Men 25. september brester bomban. Danska forsattesmalareie sender på fra stjøtnene til danska kjentestover kring heimen, omframt løgtinge og danska amtmannen i fargen konger hever sendt løgtinge heim. Men hverja heimelt hever danska stjøtnen teka slug sti. Etter grann 20 i gamle løgtingsloven, sender konger kan oppløse tinge. Og det gjør det en samlet i øysene. Jeg skal ikke se på hver røtten kom. Det er så mengt som bendra. Men jeg skal bare si at det var å skått for begge. Man viser til grunnlovene, en av grønne grunnlovene som sier at konger kan ikke, utan samtidig fra rydgestenen, gjøre noen landslåd fra seg. Og tog argumentasjonen at det som tinge nå samtidigt, etter oppskottet fra sambandsplassen, noe som lovligt. Og så viser man til løgtingslovene fra 1923, her det stender at konger kan oppløse løgtinge. Så man viser til brot av grunnlovene, og vi heimelt i løgtingslovene fra 1923, oppløse konger som tinge 25. september, og i utskrevet nyfall. Men Peter Haberg fortalte meg at til kvöldi han kom inn til Torstein, ta var et viskeglas av båren, og Torstein var i essen. Han var så glaver, han var så latter om hjärsta, at løgtinge var rent til hus av danske stjøtten.
Og Peter fikk så fra greinsene, Torsten sa at vi ene eian, han hei glaseia, og til det som mest i han også nek. Han sa at å rensa i pupene, så leis særlige velhorter, og fortalte at nu hødde daner gjørst føringar så fyrstnar. Vi var så sarter, og i okkara tjaua stoltleika, at det løktingsvelde som var utskriva, av vera den 8. november, til ikke bare 2 måneder, 18 av folkeatkvøvene. Ta foreføringar at gjeva folkefløsnen reina meirlota, og så skulle løktinge samroast vi en folkefløs meirlota, vi danske stjøttene, og så skulle du suttja en gåa styrreskipa. Luste tingfonderen 22. september var av ånkom. Bara ein tinglimmer møtte, utan flokkamøveren Jakob og Jakobstove. Atler hiner, eisene folkefloksmennene, gav seg under kravbøyene fra Kontje, som hei oppløst tinge. Nu kom dansk sentenevn til førjer, at tingast vi føreskar politikere. Og i nevntene var med til Anna Erik Eriksen, kommande forsettesråherre, og Wilhelm Bohl, fyrverande forsettesråherre. Danska sentenevnen kom 1. oktober til Havnar vid de FDS-firmamannaskipen og Roar. Folkeflokkeren setter som trade for at hos av sentenevntene at hun vattaje at ivervassratteren iver førjon nu var tja føringon, og at folkeetkåvan hei rattar gilde. Torstein Petersen 40 år fyrir folkeflokken. Som skilst var menn harmalter ombord av Roaren. Wilhelm Bohl, som talar i vekna dansk sentenevntene helt fast om, at daner mette folkeetkåvana som veleiande og ansjana. Og i hesson stande sleit Torstein Petersen fonten og får i land vi hinon tjei Tinkmann og Floksens at han var ser. Og i vidtale vid demalatting sier Erik Eriksen at fullveldig samtekting til løktens meiralutanon hei ikkje rattar gilde, men at daner korsten ikkje 74 føringar 8 kjølsavgjere ratt. Nu narskais løktingsvelde som konger hei skrivi ut. Velstrøyer til flokkenon gjørdest ekvilja bongst og personligt. Knut Wang fortalte meg til heste. Han myntest han var unger, men han var blæstjåre av dagbladen Långetras og var folkeflokks målgagne, at det var ljótasta og herrasta velstrøy, altså til veler, løktingsveler, 8. november 46, som Knut Nægrant opplevde. Mobiliseringen var total. Samrøysflokkene sikra av løktingsvelen under 1946. Helt avgjørende for Jørslide kom av vera, at januarflokkeren og kjøstøresflokkeren gikk saman i velbølg. Man har haft en regel om at det var sperremarka, som gjør det til at selv om kjøstøresflokkeren har atkvør verleggen til 2 ompå i 45, så fikk der ikke ompå, tog at det kom ikke opp om sperremark. Men jeg tror at det er 46 gjør det en velsamgång ved Janarfløsjen. Så ble det atkvønner til Kjøsterfløsjen til Haltar og i puljene til Janarfløsjen. Og tog fikk Kjøsterflokkene verleggen 2 ompå i 46. 12 av nøyvalgte tinglimene tok under vid Rujusfellesskapen og var tog i Marelota. Jakob og Jakob stod og stidlet opp utan flokka, men kom ikke inn av ting. Nøyvalgte løktinge kom saman 20. november 1946. Langt dagen etter kom Mali om stjøtnarskipan førja til Vitjerar. Amtmøveren boa ifra Rujestøyre bjåa i tinsjonen sendte ombudsmenn samråast av Nutsjon. Føreska sendenevnten samtist om et felaksoppskott som samråingar grundarlega. Eit av krøvene var løktinge fikk avskjert lokalovvalgt. Torstein Petersen ble formøver i føreska samråingarnevntene. Men Torstein malte alla tøyina til at førjar skulle ligge utanfyr danske grunnlovene, så vi ikke var bunden av einare dobbeltare lønnar og stutningsskipan her og tar danske pengene alt og rådde i vidam og førerske, og føringar alltid for å reast at føra kjøstørspolitikk av 8-4 at missa den danska stutningen. Nekver fonter var og parstana mittlen under 1924. Og etlenta fontenon leie fortsatte så herren fram oppskott til førest heimastøyre, men Torstein Petersen boa ifra at folkeflokkeren tog ikke under vittøy. Hinerflokkene var å ta 4 stjøtnaroppskottene. Vi har gått med til hjemmestyreloven, og vi vil lojalt leve opp til den. Men vi har jo ikke noen planer om
at suspendere eller arbejde for at indføre andre tilstand end dem, der er under hjemmestyret. Det synes det ville være urealistisk. Det betragter vi. Vi var i sin tid ikke så forfærdeligt glade for hjemmestyreloven. Vi befandt os godt som amt, og vi synes også, at det kunne vissenskjene være fordel at have stillingen som et amt i riget. Stjøtnarskipanermalet var samtidig i løgtingsnon vid 3 vikker 9. september 1924 vid 12 atkøvån. Nu skulle det nevnt veljas av herra til Danmarskar at samråast av 19 grundarleie. Og i føresko sendenevntene var Andras Samuelsen, Christian Djuros, Peter Mordam og Louis Zachariasen. Folkaflokkeren sutt i affæra vi. Løysengramenn og i føringafella vi Erlende Pattersson og Adam, hilt og motmælesfunter og sendt og løgtingsmarer lot han skriv om at genga fra oppskottene om heimastøyre, men til fanbytes. Danmark er jo medlem av de forenede nationer og av folkerettssamfundet. Og Danmark har, sammen med andre nationer av dette samfund, i det forløpende 15-20 år, anerkendt nye statsdannelser verden over for forskellige folkeslag, forskellige folk, der tilsammen teller 1500 millioner mennesker. Og hvorfor så glemme denne ene nation, færingerne, der jo befinder sig her inden for Europas grænser, ja, Nordens grænser, ja, inden for selve Danmarks grænser. De ved lige så godt som jeg, at de kan ikke klare det økonomiske alene i dag selv, finansieringen. Men de vil lege den rolle, at de kan undvære de penge, og så kan de ikke undvære de penge til den investering. Og så kommer den flove situation, at de benytter de love, for eksempel som nu, som vi har skaffet, og de millioner og de penge, men med en underlig smag i munden. Føreska samrøyngarnenten kom atter ur Kjøpmannahavn 1. november 1924. Oppskott til lov om førest heimastøyre var lagt fyrir løgtingsje og samtikt 5. desember 1924 vid 3 vikker. Tar 12 tingklimener tja sambandsløtsjonen, januarfløtsjonen og kjøsseresløtsjonen etkvødde 4. Og om 1. april 1948 kom sottmalen om lov om førje heimastøyre og gilde. Men samrøyngarna om heimastøyrslovene var jo omedalja drikvar, så tar vi ikke vært særlige samter som samrådest vegna førjar helter. Jeg har vi hørt at her var en ealstjåre, departementschef, Stadradonskon, og i forsatsmalaran og ta, i minnesbergsbant noe sjanert, som skulle være en helt ovanlige gavaver, gløgger, embatsmæver. Og det søtt da at han åtte kanskje rydgen, etla beinagrindene, og i tog heimastøyrslovene som kom. Altså, Janaflokkeren finner nok sånn at vi som tar vel til. Tar vel til å lage av alt i førskvisjeten, og det finner der. Ja. Og flagget ble vidkjent, og malet ble vidkjent, rettelig tredalest, og malet ble høysmal i førgen, førsmal i heimastøyrslovene, ja. Hvis vi tager hjemmestyreordningen fra 48, så står der i den, at Færøerne er, nu tør jeg ikke citere helt rigtigt, men jeg tror, det er omtrent rigtigt, er et selvstyrende folkesamfund inden for det danske rige. Og jeg forstår jo godt, det er dette selvstyrende folkesamfund, som lagmand Håkon Djurhus også tænker på, når han taler om bygningsværket, der er på vej. Og jeg kan ikke se andet end, også i det stykke kan vi samvirke, og jeg har indtryk af, at der gennem de samtaler, vi har ført under mit ophold heroppe, mit alt for korte ophold, ikke har været nogen egentlige fundamentale vanskeligheder heller på det punkt. Halvfjerds år er nå lien, så gjerne føringar våre av folkeatkvøve omrøykesrettarstøvene. Vørslidet vær er vi finko heimastøyreslovene. Og samme hva føringar halda om tærskipanene, så stender etter at hun være frambrått umont til gamle amstøvene, som vi kanskje høtte enda atterøy,
hei urslytet av folkeatkvøvene 14. september 1946 verre, vi valgt å støtnar oppskottet heldur en løsning. Vi har det helt fram som alt. Og jeg synes det at maktapparatet det er ikke lia boven. De har sagt fra at det kunne man sier muligheten til at det være et eget folk, vi tykker egna tjovarsamleika, godt til det dansker. Heimastyresflokkene, hvis du teger der samla, finko tilførja en utrolig elastisk, jeg ofte hugsa elastisk, jeg ofte hugsa om en harmonike, som kunne spenna så lengt ut og krosta så nek saman som heimastyresloven hever vært. Og til utroligt at hon hanger opp igjen, og man må si at tar som skriver av henne hava vita nok så vel hver i føreska folka hugsanen hever lie og i hæsson ta alt avgjerande spårningsen om statsrattelige, folkarattelige støv og fyrja, at han har krutsk. Den grundläggande spårningen, altså, så gjerne ikke han 6, han er just det her, omføringar skulle ha større arbeid av sin egna land, sjolver, eller kastat iver ære. Og så kan man si at heimastyresloven de kunne være et skifte fra de gamle skipene og til en nødja. Det jeg vet om, så har en heimastyreskipan omkastet i heimen vært værende løsning, men en firebilsløsning og i nøkker år med en fullt kjøster ved fyrrøk. Men her hendte det at de ble værende, altså en permanent skipa. Folkatkvøvene er gjørst her at vi i hele tiden har nægget som helst det skulle ha sagt sjokk.